Leksjon 1. Teambrainstorming. Jeg tror en idédugnad med teamet kan generere nye ideer. Det er et flott forslag. Samarbeidstenkning fører ofte til innovasjon. Nøyaktig. Det er utrolig hva som kan komme fra ulike perspektiver. Jeg er enig. Alle bringer unike opplevelser og innsikter til bordet. La oss avtale et tidspunkt for å samle alle til denne økten. Ja. Jeg sender ut invitasjoner og forbereder noen innledende emner for diskusjon. Perfekt. Jeg gleder meg til å se hvilke kreative løsninger vi kommer opp med. Jeg også. Det er alltid spennende å brainstorme som gruppe. La oss gjøre denne økten produktiv og inspirerende for alle involverte. Leksjon 2. Balansert kosthold. Jeg prøver å spise et balansert kosthold med mye frukt og grønnsaker. Det er flott. Det er viktig for å opprettholde god helse og energinivå. Nøyaktig. Jeg føler meg så mye bedre når jeg inkluderer en rekke matvarer. Ja, og det er viktig å ha en fargerik tallerken. Det betyr vanligvis flere næringsstoffer. Jeg elsker å prøve nye oppskrifter som inneholder forskjellige ingredienser. Det er en morsom måte å holde måltider spennende og næringsrike på. Jeg leter alltid etter nye ideer og legger til måltidsrotasjonen min. La oss bytte oppskrifter en gang. Jeg har noen sunne favoritter å dele. Jeg ville elske det. Å lage mat sammen kan være en flott opplevelse. Leksjon 3. Vellykkede endringer. Fantastisk. Jeg er glad for at det ordnet seg. Noen andre endringer du har gjort? Ja, jeg justerte oppsettet til presentasjonen for å gjøre den mer engasjerende. Det høres smart ut. En godt organisert presentasjon kan fange oppmerksomheten bedre. Nøyaktig. Jeg la også til noen bilder for å illustrere hovedpoengene våre. Flott idé. Visuals kan virkelig bidra til å formidle informasjon effektivt. Jeg tror det vil gjøre det lettere for publikum å forstå konseptene. Jeg gleder meg til å se hvordan de reagerer på det nye formatet. Jeg også. Jeg føler meg optimistisk med tanke på sjansene våre for å lykkes. La oss gjennomgå alt den siste gang før den store dagen. Leksjon 4. Helse og lur. Bestefaren min tar flere lur enn han pleide. Det er vanlig når folk blir eldre. Det er viktig for helsen deres. Ja, han går regelmessig til legen og tar piller for hjertet. Det er bra at han er proaktiv når det gjelder helsen sin. Regelmessige kontroller er avgjørende. Absolutt. Han har alltid vært nøye med å håndtere sitt velvære. Det beundrer jeg. Det er viktig å lytte til kroppen vår og hvile når det trengs. Ja. Jeg håper å ha samme bevissthetsnivå når jeg blir eldre. Du er allerede på rett spor ved å være oppmerksom nå. Takk. Jeg setter pris på oppmuntringen din. Det betyr mye. Leksjon 5. Søke veiledning. Jeg prøver å holde meg organisert og strekke meg etter veiledning. Bra for deg. Det er alltid nyttig å søke råd når du trenger det. Nøyaktig. Det kan gi nye perspektiver og ideer. Ja,
og noen ganger ser andre løsninger som vi kanskje overser. Jeg har funnet ut at å snakke gjennom ting virkelig kan avklare tankene mine. Absolutt. Samarbeid fører ofte til bedre resultater. Jeg skal sørge for å få kontakt med andre som kan hjelpe meg på denne reisen. Det høres ut som en smart plan. Støtte kan være uvurderlig. Jeg er spent på å se hvor mye jeg kan vokse med deres hjelp. Leksjon 6. Treningsrutine. Hei, hvordan går det med treningsrutinen din? Det går kjempebra. Jeg har prøvd å holde meg konsekvent med treningene mine. Det er kjempebra. Hva slags øvelser har du fokusert på? Jeg har blandet cardio med styrketrening, noe som føles veldig givende. Det er en god balanse. Cardio hjelper på utholdenhet, mens styrketrening bygger muskler. Nøyaktig. Jeg føler meg sterkere og mer energisk utover dagen. Har du satt deg noen spesifikke mål for deg selv? Ja, jeg har som mål å forbedre utholdenheten min og kanskje kjøre 5 Kelvin snart. Det er et fantastisk mål. Jeg er sikker på at du vil oppnå det med ditt engasjement. Leksjon 7. Fange minner. Du vet, jeg synes vi bør vurdere å ta bilder av dem i stedet for å beholde alt. Det er en god idé. Bilder kan bevare minner uten rot. Nøyaktig. Det lar oss holde essensen av disse øyeblikkene i live. I tillegg kan vi lage et vakkert album og se tilbake på. Ja. Det ville vært et morsomt prosjekt å jobbe med sammen. Jeg elsker ideen om å fange historier gjennom bilder. Det er en fantastisk måte å feire opplevelsene våre gjennom årene. La oss begynne å sortere gjennom varene våre og ta bilder av de som betyr noe. Jeg ser frem til denne kreative prosessen. Leksjon 8. Klart vann. Innsjøen har klart turkis vann, det kan jeg tenke meg. Hvilke aktiviteter vil du gjøre der? Jeg vil gjerne bade og kanskje prøve kajakkpadling på sjøen. Det høres gøy ut. Kajakkpadling vil være en fin måte å utforske strandlinjen på. Nøyaktig. Jeg kan allerede forestille meg det vakre landskapet rundt oss. Og ikke glem å slappe av på stranden etterpå. Det ville være den perfekte måten å slappe av etter noen vannaktiviteter. Jeg kan ikke vente med å planlegge en tur for å nyte det klare vannet. La oss sørge for å ta med et kamera for å fange alle de vakre øyeblikkene. Leksjon 9. Læringsmiljø. Husk at et godt designet rom kan forsterke læringen din. Det er sant. Riktig miljø kan virkelig øke fokus og kreativitet. Ja. Naturlig lys og komfortable sitteplasser kan utgjøre en stor forskjell. Absolutt. Det er viktig å skape et rom som føles inspirerende. Jeg tror å inkorporere planter også kan forbedre luftkvaliteten og humøret. Flott idé. Planter gir et snev av natur innendørs. La oss brainstorme hvordan vi kan forbedre våre egne læringsrom. Jeg ville elske det. Sammen kan vi skape et miljø som fremmer vekst.
Jeg er spent på å se hvordan ideene våre kan forvandle våre rom. Leksjon 10, gangtempo. Jeg går ikke så fort som en person med lange ben. Det er forståelig. Alle har sitt eget tempo. Jeg er ikke en høy person, faktisk er jeg ganske gjennomsnittlig i høyden. Det handler om å finne et tempo som fungerer for deg, uavhengig av høyde. Nøyaktig. Jeg foretrekker å nyte omgivelsene mine fremfor å skynde meg gjennom dem. Det er en flott tankegang. Å ta seg tid kan føre til å oppdage nye ting. Jeg tror det er viktig å sette pris på de små detaljene rundt oss. Absolutt. Livet handler om reisen, ikke bare målet. La oss planlegge noen rolige turer for å utforske nabolaget vårt sammen. Leksjon 11, avbestillingsregler. De fleste hoteller har forskjellige avbestillingsregler. Ja, det er viktig å sjekke om det er et gebyr involvert. Nøyaktig. Å forstå vilkårene kan spare deg for uventede kostnader. Jeg leser alltid det som står med liten skrift før jeg bestiller for å unngå overraskelser. Det er en smart tilnærming. Det er bedre å bli informert på forhånd. Ja. Jeg vil heller vite alternativene mine i tilfelle planene mine endres. La oss sørge for å gjennomgå retningslinjene for vår neste tur. God idé. Å være forberedt gjør alltid reise mindre stressende. Jeg ser frem til eventyrene våre, vel vitende om at vi er godt forberedt. Leksjon 12, idrettshistorie. Han vil også bli husket som den første sportsutøveren av internasjonal status som erklærte seg for en sak. Det er fascinerende. Hans innvirkning på sporten var virkelig banebrytende. Absolutt. Handlingene hans åpnet døren for mange idrettsutøvere til å si fra. Det er inspirerende å se noen bruke plattformen sin til større beste. Ja, og det legger et rikt lag til selve sportens historie. Jeg elsker hvordan sport kan krysse viktige sosiale spørsmål. Det gjør historiene bak utøverne enda mer overbevisende. Definitivt. Jeg vil gjerne lære mer om andre idrettsutøvere som har gjort en forskjell. La oss dykke ned i noen dokumentarer eller artikler for å utforske reisene deres. Leksjon 13, treningsrutine. Jeg prøver å trene minst 3 ganger i uken. Hva med deg? Jeg sikter til det samme. Det hjelper meg å holde meg energisk og fokusert. Det er kjempebra. Hvilke typer øvelser liker du best? Jeg elsker en blanding av kondisjonstrening og styrketrening. Det holder ting interessant. Jeg er enig. Å blande det kan forhindre kjedsomhet og flytte grensene dine. Nøyaktig. Jeg liker også yoga for fleksibilitet og avslapping. Yoga er et flott tillegg. Det hjelper virkelig med mental klarhet også. Ja. Det handler om å finne en rutine som fungerer for deg personlig. La oss dele tips om treningsøktene våre. Jeg vil gjerne høre hva du gjør. Leksjon 14, profesjonell vekst. Jeg er bekymret for å gå glipp av profesjonelle vekstmuligheter. Det er en gyldig bekymring.
Det er viktig å være proaktiv i karrieren. Ja. Jeg vil være sikker på at jeg avanserer og utvikler ferdighetene mine. Har du vurdert å søke mentorskap eller tilleggsopplæring? Jeg tror mentorskap kan være veldig fordelaktig. Jeg skal se nærmere på det. Flott idé. Å lære av noen med erfaring kan gi verdifull innsikt. Jeg vil også bygge mer nettverk for å oppdage nye muligheter. Nettverk er nøkkelen. Det kan åpne dører til uventede muligheter. Jeg vil begynne å delta på flere bransjearrangementer og workshops. Leksjon 15. Jobbansvar. Hva er din rolle i selskapet? Jeg er ansvarlig for salgsdriften, og sørger for at alt går knirkefritt. Det høres viktig ut. Salg er avgjørende for enhver bedrifts suksess. Absolutt. Jeg jobber tett med salgsteamet for å optimalisere prosessene våre. Det må være givende å se den direkte effekten av arbeidet ditt. Ja, det er tilfredsstillende å bidra til selskapets vekst. Samarbeid må være nøkkelen i din rolle, ikke sant? Definitivt. Teamarbeid hjelper oss å nå våre mål mer effektivt. Det beundrer jeg. La oss dele noen beste fremgangsmåter fra avdelingene våre. Leksjon 16. Sommerferie. Selv om ikke alle arbeidere får hele 2 måneder ferie, tar de fleste ferie om sommeren. Det er sant. Sommeren er en populær tid for ferier og avslapning. Ja. Det varme været og lengre dager gjør den ideell for reise. Jeg elsker hvordan folk ofte planlegger familieturer i løpet av denne sesongen. Nøyaktig. Det er en flott mulighet til å skape varige minner sammen. Jeg kan ikke vente til sommeren kommer, jeg har noen spennende planer. Hva har du i tankene for sommerferien? Jeg tenker på å utforske noen nye destinasjoner og nyte stranden. Det høres fantastisk ut. La oss sørge for å dele tips om våre reiser. Leksjon 17. Velsmakende cravings. Hva med en side av pommes frites? Jeg har lyst på noe velsmakende. Det høres deilig ut. Pommes frites er en klassisk komfortmat. Jeg vet. De passer perfekt til så mange retter. Nøyaktig. Du kan ikke gå galt med sprø pommes frites ved siden av. Hvilken type dipp foretrekker du til pommes frites? Jeg elsker ketchup, men hvitløksaioli er også et godt valg. Hvitløksaioli høres fantastisk ut. Jeg må kanskje prøve det neste gang. Det burde du definitivt. Det tilfører et helt nytt nivå av smak. Jeg gleder meg til å nyte noen velsmakende pommes frites snart. Leksjon 18. Dyrking av mat. Det føles virkelig tilfredsstillende å dyrke min egen mat. Det er flott. Jeg har alltid hatt lyst til å prøve meg på hagearbeid. Det burde du. Det er givende å se plantene dine blomstre og produsere. Jeg kan tenke meg. Ferske grønnsaker smaker så mye bedre når du dyrker dem selv. Absolutt. Dessuten er det en sunn måte å nyte næringsrik mat på.
Jeg elsker ideen om å vite nøyaktig hvor maten min kommer fra. Ja. Det føles godt å få kontakt med naturen på den måten. La oss starte en liten hage sammen, det kan bli et morsomt prosjekt. Jeg ville elske det. Hagearbeid er alltid bedre med en venn. Leksjon 19, veibeskrivelse. Ja da, det er rett rundt hjørnet på høyre side. Perfekt. Jeg setter pris på veibeskrivelsen, det gjør det mye enklere å finne steder. Ikke noe problem. Det er alltid hyggelig å hjelpe noen med å navigere. Nøyaktig. Jeg stoler ofte på lokale tips når jeg utforsker nye områder. Ja. Lokal innsikt kan lede deg til skjulte perler. Jeg vil sørge for å huske dette stedet for fremtidige besøk. Definitivt. Det er flott å oppdage steder som er utenfor allfarvei. Jeg er spent på å sjekke den ut og se hva den har å tilby. Du vil ikke bli skuffet. Det er et herlig område å utforske. Leksjon 20, hundetrening. De gjennomgår streng opplæring for å snuse opp eksplosiver eller narkotika. Det er imponerende. Hunder har så utrolige evner. Ja. Luktesansen deres er langt overlegen vår. Det er utrolig hvordan de kan trenes til så viktige oppgaver. Absolutt. De spiller en avgjørende rolle for å holde oss trygge. Jeg beundrer båndet mellom trenerne og hundene. Ja, det krever mye teamarbeid for å oppnå suksess i oppdragene sine. Jeg vil gjerne lære mer om hvordan de trener disse fantastiske dyrene. La oss finne en dokumentar eller en bok om dette emnet. Det kan være fascinerende. Leksjon 21, den uvanlige grønnsaken. Det er uvanlig, men i hvert hus får en familie en veldig stor rund oransje grønnsak kalt et gresskar. Det er interessant. Gresskar er ofte forbundet med høst og halloween, ikke sant? Ja, det er de. Mange bruker dem til pynt og oppskrifter i løpet av sesongen. Jeg elsker gresskarpe. Det er en så deilig godbit for familiesammenkomster. Absolutt. I tillegg er gresskarfrø en god snack også. Det er de. Jeg liker å steke dem med litt krydder for ekstra smak. Det er utrolig hvor allsidige gresskar kan være i matlaging og baking. Definitivt. Jeg synes også de lager vakre midtdeler til høstbord. La oss planlegge en middag med gresskartema en gang. Det ville vært gøy. Leksjon 22, navigasjonstips. Ha alltid med deg et kart som sikkerhetskopi. Det vil redde deg fra eventuelle problemer. Det er et smart tips. Teknologi kan svikte oss noen ganger, og det er godt å være forberedt. Nøyaktig. Å ha et fysisk kart kan virkelig hjelpe deg å finne veien. Jeg har gått meg vill noen ganger fordi GPS-en min sluttet å virke. Det skjer med alle. Et kart er en pålitelig backup-plan. I tillegg kan det hjelpe deg med å oppdage nye ruter og skjulte steder underveis. Ja. Noen ganger er de naturskjønne rutene de beste delene av reisen. Jeg elsker å utforske nye steder, spesielt når jeg ikke har det travelt.
La oss gjøre det til en vane å bære et kart på vårt neste eventyr. Leksjon 23. Samarbeid. Og hva med samarbeid? God idé. Vi kan nå flere mennesker gjennom partnerskap. Nøyaktig. Å samarbeide med andre kan gi nye perspektiver. Jeg tror det også kan hjelpe oss å utvide publikummet vårt betydelig. Ja. Ulike stemmer og ideer kan skape en rikere opplevelse for alle. La oss brainstorme noen potensielle partnere vi kan jobbe med. Flott idé. Jeg skal skrive ned noen navn som dukker opp. Jeg skal gjøre det samme. Sammen kan vi skape noe virkelig effektfullt. Jeg er spent på å se hvilke muligheter som oppstår fra innsatsen vår. Leksjon 24. Historisk betydning. Dette dateres tilbake til de første spanske besøkende på 1500-tallet. Det er fascinerende. Det gamle oppdraget i San Antonio er kjent som utgangspunktet. Ja. Det spilte en betydelig rolle i regionens historie. Jeg elsker å lære om hvordan disse oppdragene påvirket lokal kultur. Absolutt. De var nøkkelen til å spre religion og jordbruk. Det er interessant hvor mye historie som finnes på et sted. Definitivt. Hvert oppdrag har sine egne unike historier å fortelle. Jeg vil gjerne besøke San Antonio, utforske disse historiske stedene. La oss planlegge en tur og dykke dypere inn i lokalhistorien. Leksjon 25. Spisealternativer. Vel, det høres spennende ut. Hva med spisemuligheter? Noe mat? Ja. Det er så mange deilige valg tilgjengelig i området. Det er fantastisk. Jeg elsker å prøve forskjellige matvarer når jeg reiser. Jeg også. Fra gatemat til god mat, alternativene er uendelige. Jeg gleder meg spesielt til å smake på lokale spesialiteter. Absolutt. Hver region har sine egne unike smaker og retter. La oss lage en liste over restauranter du må prøve før vi drar. Flott idé. Jeg skal gjøre noen undersøkelser for å finne de beste stedene. Denne turen kommer til å bli et kulinarisk eventyr. Leksjon 26. Shoppingopplevelse. Hva med kjøpesentre? De har et bredt utvalg av butikker å velge mellom. Det høres perfekt ut. Jeg elsker å shoppe på steder med ulike alternativer. Ja. Du kan finne alt fra klær til elektronikk der. Jeg setter pris på et kjøpesenter som inkluderer både lokale butikker og store merker. Nøyaktig. Det er fint å støtte lokale bedrifter mens du har kjente valg. I tillegg kan shopping være morsommere når det er noe for enhver smak. La oss planlegge en dag for å utforske kjøpesentre sammen. Jeg ville elske det. Det blir en morsom tur å finne gode tilbud. Jeg gleder meg til å se hvilke skatter vi vil oppdage. Leksjon 27. Riverbåtjazz. Pianojazz ble snart populær og ble spilt på elvebåtene som reiste langs Mississippi. Det er utrolig.
Det må ha skapt en så livlig atmosfære. Absolutt. Musikken ga en unik sjarm til elvebåtopplevelsen. Jeg kan forestille meg folk som danser og nyter de livlige låtene. Ja. Det var en blanding av kultur og underholdning som fengslet mange. Jeg elsker hvordan musikk har en så dyp forbindelse til historien. Definitivt. Det gjenspeiler tidsånden og menneskene. La oss høre på klassisk elvebåtjazz sammen. Flott idé. Det vil være en herlig måte å sette pris på denne epoken. Leksjon 28. Hjemmeeffektivitet. God isolasjon er avgjørende for å minimere varmetapet. Flott poeng. Det kan redusere energikostnadene betydelig. Ja. Et godt isolert hjem holder seg komfortabelt hele året. Hva med rengjøring? Det er også viktig å opprettholde effektiviteten. Absolutt. Regelmessig vedlikehold sikrer at alt fungerer som det skal. Jeg tror små endringer kan føre til store effektivitetsforbedringer. Ja. La oss lage en sjekkliste over oppgaver for å holde hjemmene våre i toppform. Flott idé. Jeg elsker å være proaktiv når det gjelder hjemmesykepleie. Sammen kan vi skape et mer energieffektivt boareal. Leksjon 29. Finne veibeskrivelser. Gå til bilmaskinen der borte. Jeg er en nykommer her. Kan du vise meg hvordan? Sikker? Det er ganske enkelt når du først får tak på det. Jeg setter pris på din hjelp. Jeg vil være sikker på at jeg forstår alt. Først må du velge typen tjeneste du ønsker. Skjønner det? Og hva så? Etter det følger du bare instruksjoner på skjermen. Det høres lett nok ut. Takk for at du veiledet meg. Ikke noe problem. Alle må begynne et sted, og jeg hjelper gjerne. Leksjon 3.0. Trafikkregler. Det er regler som sjåførene må følge for å få trafikken til å flyte greit. Ja, det er avgjørende for alle sikkerhet på veien. En viktig regel er at du må bruke bilbelte til enhver tid. Absolutt. Sikkerhetsbelter redder liv og reduserer skade ved ulykker. Jeg minner alltid vennene mine på å spenne seg når de setter seg i bilen. Det er en god vane. Det setter et positivt eksempel for andre. I tillegg hjelper det å kjenne reglene til å forhindre ulykker og holder veiene tryggere. La oss oppfordre hverandre til alltid å følge trafikkreglene. Definitivt. Litt bevissthet kan bidra langt for å sikre sikkerheten. Leksjon 31. London Dreams. London har vært på min bucket list så lenge. Det er en fantastisk by med så mye historie og kultur. Hva begeistrer deg mest med det? Jeg ser virkelig frem til å besøke de ikoniske landemerkene som Big Ben og Tower of London. Dette er definitivt steder du må se. Arkitekturen er fantastisk. Ja. Jeg kan ikke forestille meg å gå langs Themsen og nyte utsikten.
Det er garantert en unik opplevelse. Har du tenkt på hva annet du vil gjøre der? Jeg vil gjerne utforske de lokale markedene og prøve litt autentisk britisk mat. Det høres deilig ut. Matscenen i London er utrolig. Absolutt. Jeg kan ikke vente med å fordype meg i den pulserende kulturen. Leksjon 32. Reiseplaner. Ja da, hvor har du tenkt å dra på turen vår? Jeg har ikke bestemt meg enda. Kanskje et avslappende sted ved stranden? Det høres fantastisk ut. En strandferie er alltid forfriskende. Ja, jeg kunne brukt litt sol og sand i livet mitt akkurat nå. Nøyaktig. Det er den perfekte måten å slappe av og lade opp. Har du noen spesifikke destinasjoner i tankene? Jeg har hørt gode ting om strendene i Thailand. Thailand ville vært utrolig. Naturen er fantastisk. Pluss, maten der skal være deilig. Leksjon 33. Forretningsdrømmer. En dag vil jeg virkelig starte min egen bedrift. Det er spennende. Hva slags virksomhet tenker du på? Jeg utforsker fortsatt ideer, men jeg har noen konsepter i tankene som jeg brenner for. Det er flott. Lidenskap er avgjørende når det kommer til entreprenørskap. Absolutt. Jeg ønsker å skape noe som har en positiv innvirkning. Ja. Det er viktig å tilpasse virksomheten din til dine verdier og interesser. Nøyaktig. Jeg er ivrig etter å undersøke og avgrense ideene mine før jeg tar spranget. Det er en smart tilnærming. Planlegging kan virkelig øke sjansene for suksess. Sikkert. Jeg gleder meg til å se hvor denne reisen tar meg. Leksjon 34. Teknologi og virksomhet. Teknologi har blitt en så viktig del av virksomheten i dag. Absolutt. Det åpner for så mange muligheter for effektivitet og innovasjon. Definitivt. Bedrifter kan effektivisere prosesser og spare tid med de riktige verktøyene. Ja, og det muliggjør også bedre kommunikasjon innen team. Høyere. Samarbeid har blitt mye enklere med teknologi. Og det lar bedrifter få kontakt med kunder på global skala. Nøyaktig. Forretningslandskapet er i rask endring, og teknologien er i forkant. Det er spennende å tenke på fremtiden og hvordan teknologien vil fortsette å utvikle seg. Sikkert. Jeg tror selskaper som tilpasser seg disse endringene vil trives. Leksjon 35. Ulv og Saint Francis. Har du hørt historien om Saint Francis og ulven? Ja. Ulven skapte problemer for byens innbyggere. Høyere. Saint Francis bestemte seg for å hjelpe folket. Han viste medfølelse og snakket med ulven, gjorde han ikke? Nøyaktig. Han ville ha fred for både byfolk og ulven. Det er en vakker historie om forståelse og vennlighet. Ja, det lærer oss å ikke dømme for raskt. Ekte. Noen ganger må vi lete etter løsninger sammen. Det er en verdifull lærdom for alle.